Fynt her da, med 6-3. Til høyre, noen av de treffene der. Resultatet er ikke så viktig, det er bare å treffe linken, og han er godt i gang, Hans Christian Vear fra Styrvold. Vet man dette er bra? Det er bom da, det blir kjempefattig, ny bom! Ja, da klarer han ikke å ta ledelsen, han klarer ikke det ledelsen engang. Hans Christian Vear, som ender på